Jeg kan vise dere her borte hva vi styrer på med. Vi driver og restaurerer på all slags gammelt. Her Porsche 111. Det en 54-modell. Men alt starter å gå. Kan jeg fyre den opp til dere hvis dere vil høre. Startet stort sett. Vi har noen nye felger og dekk, så vi trenger deler hvis noen har liggende. Dette er jo det er noe av det tøffeste du får, selvfølgelig. Da. Her er enda mer traktorer. Det er sånn som er ferdig restaurert. Vi samler på gamle Ford Contier og forskjellige Forder. Dette er jo tøffe greier. Så det diller vi på, så det kan dere komme ned når dere først er i Odda. Så skal vi ta og stille ut en del traktorer oppe.